Buddy s'ha preso il tuo warrior? Mm? Sì, sì, che non ha preso il mio warrior. Aveva fatto suonare l'altra. Damo. Har du stykke? Nei, han sitter jo der. Nå blir det skremfull på Titan. Nå er jeg rett der. Siden de ikke har Epic, er bare noe vits. Yeah.
starte mot utrinnet mitt. Oh shit. Den är du. Jag fick inte torka. Jag trycker inte kunde. Du husker att du har en blockerkraft, inte sant? Nej. Jag har inte det heller så. Alla blockerar från oss. Ja, bra. Jag vet inte vad blockerar är. Du sykte blokket. Nei. Jeg bruker noe gass over deg, sier bare... Ja, nei. Da får jeg la den lille minste leve. Hva det? Nå får jeg komme ut. Jeg mener at den minste ikke vet hva du gjør. Hva er det du ikke har hatt på nå? Da kan vi kanskje prøve en eller annen plass til dette. At vi har en sånn... Hva er det?
selvfølgelig. Ta han da. Da kommer han til å rulle bort til oss. Vi kan ta han i hvert fall da. Nere. Ta. Var det ganske stå? Ja. Jeg prøvde å oppverke meg på den som sagt. Selvfølgelig er det fint. Hvor er det? Jeg tenkte at vi kom på det. Ja. Skal jeg ikke drepe ham? Hæ? Åh, jeg tror du kommer selv. Hva er flert? Jeg kom mot deg. Faen! Jeg tror bare en dreper, altså. Ja, det tror jeg også. Du skal se til dodgen min. Så bare sverd begynner å komme på siden av skjermen, så dodge skal vekk. Amen! Hva skal du ha da? Spåner den Revenant da, eller? Jeg klarte det med uen. Mulig, ikke jeg nok uen nå. Jo! Nei, jeg har det. Yeah.
star. I'll steal for it, kill for it, I'll do anything. Jeg må ta en pause, for jeg har sola midt I trynet. Tjekke noen ting. Ja, men jeg vet det. Hva det var for en dag? Ja. Jeg har vel sjekket sola og sola, da. Faen, så får du noen unnskyldning, ass. Hva sola I ansiktet, jeg har litt spil. Det her da. Hva liker den da? Han har brukt den. Det
Shots. Or over new match looks. Full contact. Okay, yes. How is it? Sømmer du noen av disse gravene, Marius, eller tenker du? Jeg vet ikke hva jeg trengte da, altså. Skygge inn i hula. Hvordan? Au. Pass. Oops.
Jeg døde. Ja, jeg litt lagt på det. Nå tar jeg. Jeg prøvde å styrke krympe og... ikke noe litt lenger ned. Det var min skyld. Nei, det var jeg som gikk vekk fra dere da. Jeg gikk rett inn så alle sover. Rett til rekke deg, Morus. Synes du hadde fullt livet? Overhånd. Han gjør det der, da.